tusen, tusen takk for at jeg får lov til å komme hit. Det synes jeg en stor ære. Jeg heter Katarina Lien, jeg lege på ME-senteret. Nå jeg ME-forsker, det jeg stolt av. Jeg tror jeg så min første ME-pasient for snart 10 år siden. Etter hvert så kom det flere. Og til slutt så ble jeg så frustrert over at det var denne gruppen jeg ikke klarte å hjelpe. Jeg synes egentlig jeg klarte å hjelpe ganske mange andre pasienter, og denne gruppen klarte jeg ikke å gjøre noe med. Derfor så ringte jeg til Barbara Baumgarten Austrheim, som ledet ME-senteret på den tiden på Aker, og så sa jeg, hva i all verden dette? Så jeg ble enig om at jeg skulle søke jobb der, og det jeg også veldig glad for at jeg har gjort. Og jeg kom dit for snart 3 år siden, og det var to veldig, veldig spennende ting som skjedde omtrent på den tiden jeg kom dit. Og begge deler jeg så heldig å være involvert i nå. Det ene var at noen plutselig hadde oppdaget en test på fysisk funksjonsnivå som brukes i medisinen. Og det de hadde oppdaget var at hvis du gjorde den testen 2 dager på rad, så skjedde det noe veldig, veldig underlig med ME-pasientene. For i motsetning til alle andre kjente pasientgrupper, så klarte de ikke å prestere likt dag 2. Og dette en test som du ikke kan jukse deg til, eller du kan ikke... Dette har veldig lite med psykiatri å gjøre, for å si det sånn. Det en arbeidsbelastningstest, hvor man måler fysisk prestasjon. Og alle her i denne salen som ikke har ME, ville prestert likt 2 dager på rad. Uansett om dere trent eller utrent eller har en annen sykdom. Men ME-pasientene, de gjør ikke det. Og når jeg hørte om det, så tenkte jeg at det må jeg forske på. Fordi vi nødt til å finne en eller annen metode som kan vise alle der ute at dette har ikke noe med synsing eller med ønske om å være syk, eller ikke ta seg nok sammen, eller latskap, eller psykiatri. Det andre store, det var rituximab-studien. Og jeg synes det veldig moro at jeg skal få lov til å... Fikk ikke... Er det denne jeg skal bruke? Jeg kan flytte dem, men hvis vi klarer å... Du må komme til... Den? Nei, du må... Den? Jeg synes det var veldig morsomt å få lov til å være involvert i rituximab-studien som hovedutprøve på Oslo Universitetssykehus. Vi skal gjøre sykkelbelastning før og etter behandling der også, for å se om vi kan klare å tallfeste hvor syke ME-pasientene er, og også se om vi kan tallfeste om de blir friskere etter at de har fått rituximab. Så det jeg skulle snakke om i dag, det den sykdomsfølelsen eller symptomforverringen som kommer etter belastning. Og den belastningen som dere så på den filmen i sted, kan være minimal. Alt koster, den ME-pasient som har sagt til meg. Det å ta på trusa på morgenen, det koster. Og for de dårligste ME-pasientene, så kostnaden bare ved å være i live så store at de aldri klarer å hente seg inn igjen. Eller i hvert fall ikke fra dag til dag. De klarer ikke å restituere seg. Sånn som hvis vi har en litt hard arbeidsøkt, så klarer vi å restituere oss i løpet av en viss tid. Det gjør ikke ME-pasientene i samme grad. Og det noe av det som jeg prøver å finne ut av, eller vi prøver å finne ut av, ved å gjøre disse sykkelbelastningene og forsøke å se hva det som skjer før, under og etter sykkelbelastning 2 dager på rad. Var det? Ja, hvis du tar den videre for meg. Nei, og nå var vi litt for langt. Og denne studien her, den ikke helt ny, men den viser bare noe om at selv pasienter med mild ME, som blir sammenlignet med helt utrente mennesker, så du spurt, hvor lang tid brukte du på å komme deg etter 25 minutter på en ergometersykkel? Og da svarer de helt utrente friske at jo, de kom seg stort sett etter et døgn. Alle hadde kommet seg etter 2 døgn.
ME-pasientene de brukte over 4 døgn I snitt, og dette var pasienter med mild ME. Så ble de spurt om hvilke symptomer de hadde. Går litt fort den her. Ja. Her kontrollene. Det var sånn de opplevde smerter, trøtthet, litt sånn hodepine, kvalme, svakhet, søvnproblemer. Og her ME. Jeg ikke helt fornøyd med denne, altså. Kan vi? Jeg kan åpne. Kan du det? Da må du si neste. Ja, da må vi tilbake 2, tenker jeg. En til. Dette symptomene som ME-pasientene rapporterer om. Hvis du tar en tilbake. Der kontrollene, og så en frem. Der ME. Neste slide. Tror jeg var... Den hadde jeg lyst til å ha som sånn skjermsparer på PC-en min. Her har de tatt friske og syklet dem 25 minutter. Og så har de tatt ME-pasienter. Og så har de sett på hva som skjer med genene våre. Hvilke gener skrus av og på etter at disse pasientene syklet. Og de konsentrerte seg særlig om 3 forskjellige grupper av gener. Det ene var det som hadde med sanseapparat og smerte å gjøre. Det andre var det som hadde med aktivering av stresssystemet vårt. Og det tredje var immunforsvaret. Og det veldig, veldig lett å se her at det stor forskjell på de 2 gruppene. Jeg tror kanskje ikke jeg har så mye mer tid. Nei, I grunn ikke. I grunn ikke. Hva skal jeg si? Takk for å ha fått lov til å se filmen. Takk for å ha fått lov til å komme. Det forskning. Viktig forskning som gjøres. Norge ligger på grunn av 2 kloke leger I Bergen langt fremme. Men dette tar tid, og jeg har veldig stor forståelse for dem som utålmodige og skulle ønske at vi hadde en løsning på plass I dag. Tusen takk for meg.